Jeg har ungene å fylle just vi. Jeg kan nesten si at det er den samme personen nå som er vært for en halv år siden. Jeg var ikke mer inne noe. Oppført med gleder enn jeg ville gang være. Jeg har ungene å fylle just vi. Til at jeg alt hilde at det var løgn eller ørvise, som man kan kalle det. De fleste dagen var lykke. Jeg får skole, kom hjem, ble med å sove, spalt teltet, åt nattra og forsank. Ønsken av timen som jeg fylst vi hadde tog mer. Det skulle til oss andre fylltes vi om øren. Og da jeg nå endelig hadde tog ene for neste vike, så hadde jeg ikke tog allige da tante Aaron kom. Endans tømte jeg spørre meg når såkalt av viner mer, og nesten gømte meg fra ødelen. En av fyrene midten fylls det vi omkroner øren bygden og et øren skolen. Men det er høttere og flokksviner, prøver ensam ødelen og kjettet han alltid. Jeg har omgående tås av vi, for eldre mine og gommene mine rønte å hjelpe meg. Men jeg vil ikke selv heve at jeg har hjelp. Men så, for noen mann som gjerne, møtte jeg noen jenter, og vi ble vinn bein av vinn. Og at han hadde ta, møtte jeg flere ørenfalken. Vi var mega cool. Og ta jeg nå hukse om hvordan jeg heide å ta, vil jeg helst glemme det. Jeg er bare glad for at jeg hadde gått nå.